Nora gikk fra bodyfitness til bikinifitness. Det gjorde jeg. Det var mer din klasse. Jeg føler jeg har mye mer å gjøre her, ja. Det ble litt for mye muskelmasse i forhold til min fysikk, så nå er bikinifitness og trives mye bedre. Det så veldig bra ut. Tusen takk. Hva du fikk for plassering i Stavanger? Fikk det gjøre det. Fornøyd med det? Ja, kjempefornøyd. Det var debuten, det var altså målet og håpet var å gå til finale. Og det gjorde jeg jo, så da ble jeg dritfornøyd, og nå håper jeg å få det samme igjen da. Målet er finale i dag, altså? Ja, det er sykt tøff klasse da. Det er en ekstremt stor lag. 19 råfinne jenter. 19 stykker? Ja. Så vi blir jo først kuttet fra 19 til 15, og så fra 15 til 6 da. Så skal litt til å komme i finalen, men du må nå, tror jeg da, og håpe at det går bra, for det var så sykt artig sist, så jeg har lyst til å gjøre det en gang til. Se da. Og så er formelen i forhold til Stavanger, er du fornøyd? Jeg synes det er litt bedre selv. Synes jeg selv da, ser sånn ut. Se det, ja. Ser veldig bra ut. Så, jeg tror... Og så var det dieten denne gangen i forhold til sist? Jeg bytta coach da, så helt annet opplegg og... Helt forskjellig liksom? Ja, så det er veldig artig å se hvordan gruppen responderer på to helt forskjellige ting, for jeg kommer jo i form begge gangene, men det var to helt forskjellige ting, så det er veldig spennende å se hva man kan gjøre med kroppen da. Men det har gått greier, du skal ikke like lavt her som sist, så slapp de siste to ukene på en måte med at det var... Ja, verste å ha kjøret, men altså, det er ikke bare å gå på bikini-diet heller, altså. Det er greit. Folk skal ikke tro at det er kjempeenkelt. Du må jo ned i 5% her, og du må jo gjøre jobbet. Selv om du ikke jobber like langt, så det er det samme, bare til å kutte litt tidligere, på en måte. Noen mål til neste år? Ja, jeg skal med Lode. Yay! Da bestemmer jeg at dere er kvalifisert på i Stavanger. Det er vel noen skal jeg gunne på, så da blir jeg loaded. Da kommer du holde grei form over vinteren, eller? Slipp opp litt da, for å prøve å bygge litt mer på rumpelår og sånn. Så. Men jeg orker ikke å slippe opp form i, for da blir det bare veien for meg selv. Det skal jeg over igjen, liksom. Men det kommer jul, vet du. Så da går det sikkert litt opp, men det får du bare være. God tid å ta deg av igjen. Masse lykke til. Tusen takk! Klar, Joachim? Nå er vi klar. Hva var du inn på? 79-4. Denne gangen så ble det litt mer kontrollert enn det ble i Stavanger. Så fikk vi en finere følging av de her siste par døgnene uten å gå opp bananas. Så... Det var bedre å ha det over to dager, liksom? Ja, definitivt. Så det føles mye bedre nå. Så... Formen ser knall ut. Fyldig og bra. Håper det. Gå ut og ha det gøy nå. Hvor mange er klassen din, eller? Jeg tror det var 5 stykk. Tror jeg. Så... Rock and roll! Lykke til. Takk. Carl Erik fikk en tredjeplass. Ja. Det var gøy. Du var fornøyd med den? Jeg var dritfornøyd. Jeg sa det at... Jeg skulle først tenke ekkelig stille, og så tenkte jeg skulle stille klassik, og så ble jeg flyttet til minus 90. Så tenkte jeg at jeg er alt for liten for den klassen, det blir sikkert høy og fin, og alt en siste plass ville vært greit. Og så fikk jeg tredje plass, jeg er dritende. Ja, du så jævlig bra, Tor. Du var i hvert fall ikke liten i den klassen. Nei, men jeg fikk høre at jeg passet til den klassen, så jeg egentlig burde stilt den i fjor da. Hvor mye har du gått på i vekt i klassen her nå? Nå veide jeg jo 88,7, så det er jo nesten 89 kilo, så fyller jo nesten klassen i snitt. Men nå gjør jeg ikke noe særlig for å gå ned i vekt heller. Jeg kunne jo... Jeg hadde ikke kuttet av meg eller noe sånt heller. Aldri vært så tung. Ser bra ut. Ja, takk. Men det blir jo satset på bygging nå fremover. Ja, nå tenker jeg å ta en pause en stund. Jeg har stilt hvert år i 4 år på rad. Så jeg tar hvertfall et år pause, så... Men det blir nok bygging fremover. Det ser ut som du har det nå enn Stavanger nå. Ja, takk. Det gjør det, altså. Jeg veier mer og hardere, er jo godt. Ja, ikke sant? Masse lykke til. Jo, til nok. Hallo, Knut. I griseform, som vanlig. Og hva er du inn på, Knut? Jeg veier inn på grunn av 18, men jeg fikk ikke lov til å stille. Ja, det var fint. Jeg har akkurat snart...